Det som skjer der og da på scenen, det, selv om det er fint også å skrive musikk, så er det noe som blir for tett da, på en måte, når en gjør opptre live. Hvis alt klaffer på scenen, så er det på en måte forsvinner litt. Virkeligheten forsvinner litt. Primærbehov som må ut, inn eller ut, inn eller ut. Få meg litt ut av komfortzonen. Og bor, og at det blir litt sånn der sirumpa, liksom. Men jeg synes ikke det, jeg synes ikke det er, har vært det her. Det har vært et sånn nær kontakt med publikum, da. Så.